Pocahontas? Nakoma? Ikke gå dit. Jeg har løyet for deg før. Ikke be meg om å gjøre det igjen. Jeg må gjøre dette. Han en av dem. Du kjenner ham ikke. Går du til ham, så vender du ditt eget folk ryggen. Jeg prøver å hjelpe mitt folk, jeg. Pocahontas, hør her. Du min beste venninne. Jeg så redd for deg. Ta det rolig. Jeg vet hva jeg gjør. Pocahontas, nei!